Ja, da har vi kommet til del to, og her skal jeg forsøke å gi en forklaring på noen begreper vi bruker mye. Forskning, vitenskapelige tidsskrifter og artikler, databaser. Forskning, det ifølge Store norske leksikon, så skal den bygge på eksisterende kunnskap, og man skal gjennom systematisk og metodisk arbeid frambringe ny kunnskap. Det betyr altså at den som skal drive med forskning, må ha en høy faglig kompetanse og må kunne kjenne og anvende anerkjente forskningsmetoder. Hensikten med forskningen er å frambringe ny kunnskap. Forskning foregår ofte på universiteter og høyskoler og i helseforetakene. SUS for eksempel har sin egen forskningsavdeling. Resultatet av forskningen presenteres ofte i vitenskapelige artikler. Artikler, tidsskrifter og databaser. Tidsskriftene inneholder artikler, og databasene de samler artikler fra mange forskjellige tidsskrifter, sånn at vi kan søke på et emne og få treff på artikler som er publisert flere steder. Det fins flere typer tidsskrifter. Fag- og yrkestidsskrifter er én kategori, sånn som sykepleien. Der finner en mest erfaringsbasert kunnskap. Det er selvfølgelig også viktig i profesjonsyrker, men det er altså ikke forskning. Vitenskapelige artikler publiseres da i vitenskapelige tidsskrifter. De kjennetegnes ved at de er fagfellevurderte, peer review, som det heter på engelsk. Det er en kvalitetssikringsprosess. Som kort fortalt betyr at artikkelen blir lest og vurdert av andre forskere som er anonyme, før den kommer på blir publisert eller kommer på trykk. Disse artiklene publiseres da selvfølgelig i vitenskapelige tidsskrifter. Og de beskriver ofte en bakgrunn, altså hva er hensikten med denne studien. De beskriver også metodevalget sitt, sånn at vi kan gå tilbake og sjekke og se om det er utført etter riktige måter. Og resultatene er selvfølgelig viktige i disse artiklene. Det finnes flere typer vitenskapelige artikler. De to hovedsekkene er det man kaller for original- eller primærartikler. Og så er det forskjellige review-artikler. Det er originalartiklene stort sett dere skal bruke. Og de kjennetegnes ved at her publiserer forskerne resultatet av sin egen forskning. I forskjellige typer revyartikler så lager de en oppsummering av andres forskning.